Alright, så vi tilbake med Megavolts Lep og Hypixel. Det en forferdelig lang stund siden nå siste gang vi spilte The Minigame her. Så jeg egentlig kjempeklar for å spille det nok en gang. Det er blitt alt for lenge, sånn helt seriøst. Det alt for lenge siden vi har spilt det her. Og nei, nå jeg egentlig kjempeklar, ganske gira på klar å vinne det her. Det selvfølgelig et ganske vanskelig game-mode, ganske stort vanskelig game-mode, så det veldig mye som skal gjøres. Vi skal mine litt trening først her nå, så skal vi gear oss opp, og så skal vi fighte for døden. Rett og slett skal vi beskytte vinneren vår, så litt sånn, så stay tuned. Så da egentlig gjenstår det egentlig bare å vente. Se her da, det smelter jo egentlig superfort da, så vi kan jo bare lage oss en chestplate i Fyufei her. Der har vi, vet du. Så skal jeg la være å ta på den enda, for det vi trenger ikke ta på den enda. For den blir bare ødelagt hvis jeg tar den på. Sånn. Det er 8 nye, så det går jo superfort, vet du. Så det er strategiene som jeg kan bruke i game-on her, er jeg ganske ikke sikker på. Siden at jeg har brukt å rushe og prøve kanskje på å ta ut videren, that's it egentlig. Men jeg tenker egentlig at i dag så kan vi kanskje prøve ut noen nye ting. Siden at det ikke alltid ting funker, så vi skal prøve ut i alle fall noen nye ting. I stedet for å gå og rushe og ikke ane hva vi gjør med andre ord. Så det skal vi prøve på i dag. Prøv å være litt sånn sneaky ninja person da. Kan prøve. Trenger vi selvfølgelig sticks, og herregud, det har jeg glemt. Får vi et sverd der, sender til det to, og ja, men jeg skal ikke move den out of my inventory, jeg skal ha den på to, for jeg liker ikke å ha den på der. Så den her kan jeg inn her, den kan jeg inn der, skeletten stick. Ok, den går fint. Skeletten pickaxe, den på to, tusen hjertet takk, det var så mye bedre. Cobblestone, skal vi se nå, hvis jeg har litt oppsatt her nå, sånn der. Så får vi garda opp litt denne portere også. Får vi enda mer iron ingot som vi egentlig kan gjemme. På en måte tror jeg. For at vi kan garda opp, vi kan lage opp flere ting siden det er jo... Herregud, det er jo 5 minutter igjen. Hva det er jeg holder på med liksom? Det er jo 5 minutter igjen. Altså, jeg kan samle opp mer iron og garda opp en gang til. Det skal jeg gjøre. Da vet du, da er det 1 minutt igjen til veggen datt ned, og jeg har klart å samle opp masse den her. Se noen folk som er på andre siden også, som skal skjønne. Vi skal få lag, for vi har laget et armor. Skal vi skjønne, hvis vi bare gjør det laget natt opp. Armwoods, vi har, hva er sånn, tok meg igjennom, det skal gå igjennom. Vi har laget egentlig ganske masse, og det synes jeg er superflott. Vi har laget ekstremt masse også. Vi trenger legging, så trenger vi... Og så trenger vi... Hva heter det? Det er sverd, dette vet du. Der, sånn. Så da har vi supermasse. Herregud, vi har jo kjempe masse jo. Der, da har vi for 2 ganger. Nå skal vi ta på scare. Sånn, og så skal vi... Og så skal vi komme oss ut i... skal vi komme oss ut i villmarken, skulle jeg si. Nå skal vi komme oss ut i kampen. Kappen mot værelsen. Walls have fallen. Ok, så da vet du. Da skjer det her at blå har skjedd inn. Vi er da også blå. Ja, det er vi som er blå. Så vi skal bare... Det var blå, ja. Skal bare slitt renne inn. Jeg har en skelettenbue med rundt 30 piler. Så vi skal prøve å kloe i noen personer i hvert fall. Nei, for eksempel. Det er mange som har... Oi, shit. Det er mange som har veldig masse sånn poisons og sånn. Eller i alle fall... Ganske gode ting. Your Wither is under attack, det er jo ikke meningen. For eksempel, han her kan jo selvfølgelig ta meg selvfølgelig, for han har jo sånn bedre ping over det. Oi, voice track veldig på kar. Så vi får egentlig bare komme i gang. Jeg har egentlig ingen anelse på hvordan jeg skal klare det i alle fall å ta ut enkelte ting da. Helt og slett, de har jo ganske bra perks av mer spillere nå, og det blir litt vanskelig, helt og slett. Skjønne, her har vi en med diamond chestplate. Skjønner ikke hvordan jeg får til sånne diamond ting, altså det må et eller annet være noe med perks. Garantert. Ok, så det var rød. Ok, han kommer til å ta. Ok, nå drikker jeg noe poison ting. Nei, noe health eller sånn. Nå får han litt mer liv, genererer litt mer liv. Det skal jeg prøve på. Oi, nå får jeg drikke igjen, Ai, shit, nå fikk jeg enda mer. Å, vi tok igjen, herlig. Ok, men vet du, da...
Nå i hvert fall, da skal vi Justice Network Booster, 1-18 kills. Ok, yes. Nei, men uansett, da skal vi prøve å komme oss tilbake til der vi var. Ettersett, skal vi se, får ta en Louis her også. En Louis, jeg tror jeg har fått hacket, for han slår jo bak seg. Han slår jo... Der ja, sånn. Ok, han er, tror jeg har fått hacket, jeg tror jeg har fått hacket. Kom igjen, håper han da. 23, han der har jo masse liv igjen, herregud, han har masse liv igjen. Jesus, han der kan vi ikke fighte, nei. Han der kan vi ikke fighte, nei. Han der føler til oss også. Nei! Nei, ikke føler til oss! Ikke føler til oss! Seriøst, ikke gjør det, ikke gjør det, ikke gjør det, ikke gjør det. Nei! Kan du drive på meg? Nei, ikke føler til oss! Louis! Ikke føler til oss! Vi springer til grønn! Jeg har ingen annen skuffe, men vi springer til grønn! Inn til grønn! Hello, grønn! Hello, green! Mr. Green! Nei, men nå tar jo Louis oss da! Nei, nå tar jo Louis oss da, hvorfor gjør du sånn, Louis? Hvorfor gjør du sånn, Louis? Hvorfor fører etter meg? Hvorfor slår du target meg? Det er så dumt, det er så stygt, det er så irriterende. Jesus, ok. Oi, her har jeg fått vært folk også, jeg har fått expert selv som også. Å nei, har de tatt tingene mine? Åh, Gud, all være, mann. Tusen takk for det. Å nei, vær snill, ikke ta tingene mine. Vær snill, hvorfor gjør du det? Det er mine ting. Åh! Det er ikke. Nå kommer jo rød her også. Ok, det her ikke er bra. Det er ikke bra. Det er ikke bra. Rød er her. Rød er i basen vår. Krise. Superkrise. Andre tok jo tingene som jeg hadde helt på å ta på. Så det er jo også ganske krise. Helt og slett. Og nå kommer jo grunn av. Vi tar dem, vi tar dem. Kom igjen, vi tar dem, vi tar dem, vi tar dem. Kom igjen, vi tar dem. Hopp ned, hopp ned. Ikke, jeg skal ikke hopp ned. Men, ett liv igjen, ett og et halvt liv igjen. Steike, vi er nær på å dø. Herregud, og vi skulle ikke rush liksom. Vi skulle ikke rush, det tror ikke jeg, det tror jeg det ble noe av, for å si sånn. Og her var det andre folk også, og ja, det her er kanaler under mapper her. Aha, ok. Så jeg tror kanskje vi, oi sånn, kjempe, nei, åh, dammen. Jeg trodde seriøst det kom noen, jeg. Men vi skal ta, ja, vi skal ta gul, vi skal ta gul, herregud, det må vi. Nei, nei, han så som om dere er Louis-fyren igjen. Ikke si at det er Louis-fyren, for han er ikke glad i. Han targetet meg. Åh, men jeg tror at han har en speedaxe. Ok, han har en speedaxe. Han blir her. Ok, fuck it. Speedaxe. Greit. Går helt fint. I don't care. Selv om folk går der, da. Yeah. Men hva er det egentlig imellom der? For å si det sånn, hva er det egentlig der? Det er egentlig ganske tørs på hvit. Det er grunnen av folk å ta. Nei, så forferdelig min med bø, vet du. Så her da, skjønner jeg. Her er jo masse morder her. Ok, der kan vi ikke gå, nei. Nei, kan vi ikke gå. Ok, sånn der. Så skjønner vi får prøve å ta den ut. Åh, nå kommer jo... Nei! Nå kommer jo mange folk, jo. Herregud. Ok, sånn der. Der. Sånn, flott. Mega fantastisk. Jeg har jo, her er klart da, Hør, åja, vi har ett liv igjen, jeg kødda. Dette går jo ikke bra. Dette går jo selvfølgelig ikke bra da, herregud, det her går jo ikke bra. Ok, vi får egentlig bare, wow, long shot, nice. Your salvation skill returned your arrow to you. Det er jo flott, det er jo fantastisk. Oi, var det der noe fly axe? Jeg føler at det var veldig mye hacks her, egentlig. Det skjer i hvert fall som hack. Det kan vel godt være perks, da, for all den sånne saks skyld. Men, nei, jeg vet ikke. Det er veldig masse ting. Det kan godt være at det var en, ikke en swiftness poison, jeg tror ikke jeg. Men jeg tror heller at det var, jeg tror heller at kanskje det var noe speed kit, da. For det her er jo ganske så annerledes spill, da, på en måte. Oi, der har vi grønnen, ja. Han skal jeg prøve å ta ut, for vi har ganske mange pil her også. Sånn der da. Ok, skjer da. Vi får ganske bra øvelse her også på pil og bu og sånn. Hvis det har en ganske mye liv da. Oi, nå kommer han bak meg her. Jeg vet ikke hvem han som er bak meg. Jeg håper han ikke har armor, for da... Ok, han har ikke armor. Fint. Men han kommer til å ta oss da. Det er det som er problemet. Men det skal vi la være, ja. Ok, jeg vil egentlig bare gå tilbake her nå. Herregud, jeg tør ikke det der. Jeg tør ikke! Flyphonix, jeg tør ikke! Ok, vi må ta den, vi må hjelpe den. Kom igjen. Ja da, vi tok en! Yes! Og skill by Nordavind, herlig!
fantastisk, amazing, that's probably the best thing I ever could. Så vi har 3 kills og 3 assistants, det er teammates 14, så vi har ganske mange. Vi har faktisk ett lite liv igjen på vinneren, så vi, der har vi ikke noe liv igjen. Så vi kunne respawn, men det kan vi ikke noen lenger, sverre. Nå er det egentlig bare grønn, som jeg står her i farezonen, som jeg da har, eller ikke i farezonen, men jeg har da i alle fall et liv da, på videoen sin, som da kan respawne, men det tror jeg er noe lenge. Men jeg har lyst til å vite hva som er inne her, for her var det et eller annet, er det her diamanter, eller hva er det som er inne her? For her var det jo ting, og skjer da, er det det der perk, eller er det flyhack? Nei, men det er speedhack. Det der hack, det der hack. Cute cap chop. Det er det svar hack, dessverre. Wow, du tok ikke nok meg, du. Og du var ikke. Ok. Det går fint. Har ingen nok meg. Du speed hack. Og du har killeure. Yes. Hvor artig det er med hacker og sånn. Hvor artig det, hæ? Det er jo så artig å spille Minecraft når det er folk som ikke klarer å spille selv. Så artig. Ja. Fantastisk. Uff, nei. Tragisk, rett og slett. Hacking er tragisk. Jeg vil si tusen takk for så videoen. Du får klikke en tommel opp. Det har vært superkult du kunne gjort. Du får kommentere hva du synes egentlig om videoen. The Walls, kjempeartig i minigame. I alle fall ifølge mine meninger. Jeg synes faktisk kjempeartig også. Så jeg vil være sånn å spille med på kanalen. Det kommer garantert noe mer også. Men det er superartig, for min i alle fall. Så du får kommentere hva du synes, du får abonner, og så snakkes vi bra med en splittende video. Det blir Bed Wars. Så, ha det bra!